videoblogg! Jag så vi kan bli 50 så är det dit. Tack i morse. I denne serien av videoblogger skal denne rare gjengen fortelle litt om hva låtene fra den kommende skiva handler om, og hva de betyr for oss. Bare biologi skal være en låt som handler om diverse små glitcher og diagnoser, produsert av litt av samfunnet vi lever i, med tanke på at vi har så mye press på det sosiale, så mye press på skole, så mye press til fremtiden, og har ting rundt oss, og reklame, og foreldre, og mennesker som alltid forklarer oss hvor heldige vi er, og hvor mye fremtid vi har foran oss, liksom. Hvordan det kan presse deg litt sånn til et punkt hvor du, ja, hvor du får disse tingene i hodet ditt som bare koker over. Ja, Bare Biologi, det er en hard låt. Startet i bilen til Herman med hele bandet, med en Meshuggah-låt som var brutal. Og så nynnet jeg på den, så kom jeg på riffet. Og så gjorde jeg det litt mer min hyllos enn Meshuggah. Og så ble det en fet låt. Ja, så det er en syv med en av de låtene man gleder seg til å spille live når det kommer, sett hvis han nærmer seg den låta, så vet jeg at det kommer til å krible i kroppen! Så da røsker vi møssene, og så blir det stemning. Musikkvideoen til Bare Biologi skal liksom være sånn indirekte bilder av hvordan det føles å ha boblende følelser inni seg, liksom sånn og sånn ikke sant? Som, hvordan det føles på innsiden. Og vi måtte offre for det, vi måtte ligge på pornoblader, brenne ting og knuse ting, og så måtte... Og en bra ting med band er jo gruppepress, det er ingenting som er bedre enn det, så da fikk jeg litt rolig øyeinfeksjon. Vi måtte ha linser på oss, så det var jo en uke med øyeinfeksjon senere, så var det bra video. Ja, og så redigerte vi større muskler på Henrik. Åh! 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 Åh!